Laszlo, coming down. Nei, jeg holder fortsatt han. Nå er det å gå med bittelitt ned. Ok, nå kommer gear down her. Forberedt på litt. Slow down, så gir jeg litt gass for ikke dette for mye. Ja, nå er det bra. Nice. Nei, da, det går bare. Bare ligger. Nå er du litt low. Clear. Nose up, check me on nose up or 80 knots! Oh, that was smooth, ass.